Det finnes mange metoder å regne ut kryssprodukt på, og jeg har tenkt å vise en av de her. Kryssproduktet mellom U og V, da skriver vi gjerne navnet på den ene vektoren, og så en sånn en X eller et kryss, og så navnet på den andre vektoren. Det er lik, og så kan en tegne opp et slags rektangel som har 8 tall, og de 8 tallene de henter en fra U og V. Så en kan skrive det opp på denne måten her. De 4 første tallene, de henter fra U, og det første tallet jeg tar, det er det tallet som står i midten, det som er ganget med J-vektor. Det skriver jeg opp her, og neste tall er det tallet som er ganget med K, så det blir 1. Så går jeg tilbake til starten her, og tar det tallet som er ganget med Y-vektor, det er 2. Og så tar jeg til slutt det tallet som er ganget med J-vektor igjen, og det var også 2. Og så gjør jeg tilsvarende for V-vektor. Det som står i midten, det er 3. Og neste, det som er ganget med K, det er lik 2. Og så går jeg til starten. Det som er ganget med Y-vektor, det er lik minus 1. Og til slutt, det som er ganget med J-vektor, det er lik 3. Og så tegner en opp kryss mellom de tallene på denne måten her. Og så er vi klar til å regne ut selve kryssproduktet. Dette er et slags hjelpemiddel til det. Og det jeg kan gjøre nå, det er å bruke dette verktøyet til å regne ut koeffisientene til I og J og K-vektor til kryssproduktet. Så det er noen regneoperasjoner som jeg må gjøre, og så skal jeg gange det med I-vektor. Så skal jeg regne ut noe for å gange det med J-vektor. Og så et eller annet som skal gange med K-vektor. Det jeg skal gange med I-vektor, det er dette totallet ganger det totallet minus det ettallet ganger det tretallet. Eller litt mer generelt, det oppe i venstre hjørne ganger det ned i høyre hjørne minus det oppe i høyre hjørne ganger det ned i venstre hjørne. Så vi får 2 ganger 2 minus 1 ganger 3. Og dette blir koeffisienten på i-vektor. Og koeffisienten til j-vektor, det er å regne akkurat på samme måte, bare at vi beveger oss et tak til høyre. Så nå er det 1 ganger minus 1, minus 2 ganger 2. Og til slutt så går vi et tak videre til slutten her. Vi får 2 ganger 3, minus 2 ganger minus 1. Nå er det bare å regne ut. Vi får 4 minus 3, som er 1, i-vektor. Vi har minus 1, minus 4, det blir minus 5 j-vektor. Og her blir det 6 minus minus 2, så det blir 8 k-vektor. Og hvis du har sett en annen metode som du bruker for å regne ut kryssprodukt, så må du bare bruke den metoden du kjenner best. Dette er bare et alternativ, eventuelt. En annen metode bruker såkalte determinanter for å regne ut et kryssprodukt, men det er ikke nødvendig å lære determinanter for å kunne regne ut kryssproduktet. En trenger ikke mer enn denne metoden her, som jeg synes er veldig grei. Men det er fint å få fram en formel på dette her. I stedet for å ha konkrete tall, så kan vi lage en formel. Og med en formel så er det kanskje lettere å se strukturen. Hvis vi har generelt u-vektor med komponentene u1, u2 og u3, og en tilsvarende generell v-vektor, så har vi u-vektor kryss v-vektor. Det er lik, og så kan jeg sette opp dette rektanglet. Vi henter u2, u3, u1, u2. Så u2, u3, u1 og u2, og v2, V3, V1 og V2. Og så kan vi sette opp sånne kryss. Og til slutt så kan vi regne ut kryssproduktet ved å ta U2 ganger V3 minus U3 ganger V2. Og da har vi koeffisienten til i-vektor, pluss neste kryss, U3 ganger V1,
minus U1 ganger V3 ganger med G-vektor, og til slutt U1 ganger V2 minus U2 ganger V1. Ganger k-vektor.